tablecie. Kämpa!
Ce la clap eu am fost o zi. Oppe Höno. Oppe Höno selv. Ja, ja. Nei, jeg får ikke den der. Ja, da. Rett deg i ryggen nå. Something. I'm fine. Pass on, Marino. Up. Ja, ja. Her da, sippet tilbake. Ida! Lasse! Åh! Åh! Det kom til den også! Åh, Lasse! Ja, ja. Få tak i ankelen hans nå, så kan du svippe. Ja, det er bra! Lasse! Vinner der. Venstre armen din under knea. Hva skjer her da? Nei, hva var det der for noe? Thank you.
Lasse, det er på dommeravgjørelse.